skårede mål. Så de er jo herved advart Brann 2 at de møter et veldig, veldig godt fotballag. Så kommer plutselig De La Veres helt alene. Det er fullstendig misforståelse i fana av forsvaret. De La Veres triller 1-0 for Brann. Plutselig så var det helt åpent i fana av forsvaret. En aldeles misforståelse, og De La Veres altså helt alene på blank gål. I Presthus på overlapp velger å gå inn i banen selv, Blåberg. Helt over til Castro. Ser etter det lengste hjørnet der, Castro. Blomberg, så blir feltet, så går han i lommen, i hvert fall der dommeren, og det er vel et rødt kort som er gitt. Simon Midtgaard, da vurderer han det dit hen, dagens kampleder, at det er en åpenbar skåringsmulighet. Han blir fratatt der, Ole Didrik Blomberg, som ligger og vrir seg i smerte. Vassberg spiller tilbake til Castro inn i feltet med Castro. Det var en fint driv her. Og så får vi til Petter Martinsen inn i feltet. Martinsen skyter! Like til side for mål. Castro ser at Skånes kommer på løp, og så når han den foran Nissestad. Castro skades, her er det 2-0 til Brann. Det er en usøkt pasning fra Niklas Castro på venstre siden. Et fint løp fra Kasper Skånes akkurat for foten på den foran en utrusende Nissestad. Så får de gå etter den. Tim Nilsen kommer plutselig alene gjennom med Holmen Johansen. Så er det skuddforsøk, og så er det 3-0. Mikael Berg Kvinge presenterer seg i sin første kamp for året, så smeller han den inn. Hjorteset prøver seg fra distanse. På Branns side, men Jensen Vassberg vinner den tilbake. Inn igjen til Skånes, alene med Nissestad, så triller han inn. Branns nummer 4. Skånes blir to målskårer i det vi har spilt cirka en time her. Prøver å avslutte med venstrefoten sin der, Philip De La Veres. Fin ball. Gjennom til Haaland, så får en avsluttet der med Nissestad. De La Veres inn i feltet, og der er det helt åpent inn i midten, og der er Elias Myrli og setter inn nummer 5. Ruller fint opp på høyresiden med Finn. Kan komme alene med Nissestad. Skyter også, retur fra keeper. Riese. Da får de i hvert fall en god start, og her er Philip De La Veres alene med Nissestad, og så passert, så danser Kvinge inn i feltet. Skal bli nummer 6 her da. Martinsen får rensket unna i første gang, så er ball fri. Og da sier dagens kampleder at nok får være nok.